Jeg kjenner at jeg nesten alltid starter vloggen min her, men ja, hva skal jeg si, outfit, altså, alt er fra Shein, utenom denne capsen, den er fra Junkyard, den er fra Shein, og så er boyfriend-buksene mine også fra Shein, så this is the whole look of Shein. Klokka er nå 7.39, og jeg pleier å kjøre sånn 50-52. Så jeg tenker at jeg som vanlig drar på skolen, og så kommer jeg hjem. Let's talk. Nå er jeg hjemme fra skolen. Klokka er snart 3. Jeg skal lage meg litt pasta med pesto. Bare sånn enkel en. Bare sånn enkel en med bare sånn grovkornspasta og pesto. Jeg har ikke tomater, noe jeg elsker å ha i pestoen min. Men ja, det får bare gå uten egentlig. Oi, så fin! Og så lar jeg grovkorns. Ok, nå ser det her ut som dritt, rett og slett, med noen sånne ekornbæsj, men jeg hadde noen bønner i kjøleskapet som jeg bare tok opp i, så det smaker ingenting, så det blir ikke så stor forskjell, men jeg blir bare litt mer mett, så yes! Nå er klokka 16:30, og jeg skal ta vipper klokka 20:30, så jeg har et dårlig tid. Følg med nå, ok, ja, det regner ute, så det blir helt dritt å kjøre, men ja, ja. Middag, du. Ikke noe meg på YouTube. Sånn! Nå har jeg spist middag, og sitter og sett på mine egne YouTube-videoer med bestemor og mamma. Fordi de sjekker aldri, så vi så på noen sammen. Men, sånn her ser vippene ut. I love them. Og nå kan jeg si, nå så dere jo også, men jeg tar dem på sjukkfrisør Revetal. Som er frisørsalongen på Revetal City. Nå. Gjerne sminka mi, fordi jeg orker ikke ha den på meg. Så da bruker jeg Garnier Micellar Cleansing Water. Looks like this. Jeg brukte bare våtservietter før jeg kjøpte meg den her. Så nå bruker jeg bare den her. Jeg bruker, for å fjerne sminke, så bruker jeg bare det. Det er det eneste. Noen ganger toner, noen ganger ansiktsmaske. Men aldri ansiktsrens, fordi jeg gidder ikke. Og jeg har ikke noe problem med huden min heller, så jeg er veldig heldig. Og jeg vet at det er sikkert mange som kommer til å spørre sånn, hvorfor filmer du ikke på skolen? Veldig kjipt å se deg bare hjemme fra skolen. Greia er at det er veldig klein for meg å filme på skolen, på grunn av at jeg kjenner så å si alle der, utenom de nye som har begynt nå. Og det er veldig kleint for meg å gå rundt på skolen og vlogge. Og på skolen så skal jeg være på skolen, jeg skal ikke jobbe når jeg er på skolen. Eller filme eller sånn. Det er egentlig ikke noe anledning til å drive og filme uansett, fordi når jeg er på skolen, så skal jeg være på skolen. Don't say you're on the run to the other side. Sånn. My face is beautiful. Watch it. Jeg bruker to fuktighetskremer. Dette er Elizabeth Arden sin Visible Difference. Fuktighetskrem som jeg elsker. Den er veldig, veldig lett og god. Og så har jeg Clinique som Dramatically Different ansiktsfuktighetskrem ting. Den her elsker jeg. Jeg kjøpte den på flyplassen hjemme fra Spania, og den er så god. Aldri hatt en bedre fuktighetskrem. Men den er veldig dyr, så jeg prøver ikke å bruke den her hele tiden. Så jeg bytter litt på, så jeg får brukt opp litt forskjellig. Jeg tror jeg kjøpte den minste størrelsen som du går an å liksom kjøpe, da. Og den kostet nesten 400, eller den kostet 300 eller 350. Nå tenkte jeg å slappe av, begynne å redigere de her vloggene. Ta en teoriprøveøvingsgreie, jeg må kjøpe ny. Men jeg er fri i morgen! Jeg er fri i morgen, og i dag er det torsdag. Men ja, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre i morgen. Kanskje jeg skal trene. Mest sannsynlig så skal jeg prøve på det. You and your girlfriend do bad mind. I'm bad when you both combine.
Sex with me so amazing. Sex with me so amazing. Body is high, so take a deep breath and let it go. First things first, recipe, suck a fan. I be that pretty motherfucker. Hollis wearing rappings. In my niggas slick the pics. They think you're making it a second. Cock on shot, gonna lick that boy. Jeg er så sykt godt humør, for dere er så best. Jeg føler jeg sier mye takk, men det er ikke ofte jeg viser liksom veldig mye sånn kjempe. Eller jeg selv føler ikke at jeg viser sånn sykt mye følelser når jeg sier det. Altså, men å herregud, dere er så snill mot meg. Jeg er så heldig som har dere å holde roende. Nei, jeg skal ikke roende, for det her. Og nå skal jeg kjøre. Mamma og jeg skal kjøre. Jeg skal kjøre og hente broren min hos en venn. Og så skal jeg, altså, jeg elsker å kjøre. Hei, Joko! Hei, Joko! Få sette på Ellen, ja. Pent! Nå sitter jeg i hvert fall og venter, for mamma henter hans Ivar nå, så nå sitter jeg i bilen, ser kul ut, kjører. Jeg har ikke så mye å prate om, så det er ikke så mye å egentlig si hva jeg gjør, men jeg er bare veldig oppdatert på hva som skjedde nå. What's going on? Hva er det vi driver med nå? Nei, han sier bare jeg er litt sur, for han får ikke lov til å drive med YouTube ordentlig, men han får ikke lov til å drive ordentlig mye. Nei, jeg liker også mye. Jeg liker YouTube også. Dette her er de beste knekkebrødene ever. Best. Og det er best med den. Og sånn. Nå var klokka 11:30, så nå tenkte jeg å legge meg. Vi får se hva dagen i morgen bringer, så jeg håper dere likte dagens vlogg, og så prates vi i morgen. Ha det!